Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Da jeg gikk mitt første år på videregående, så ble jeg slått og sparket. Det skjedde ting før det, det gjorde det, men ikke som kan sammenlignes med det. Nei. Det var helt jævlig. Det var det, altså. Jævlig, det er egentlig ikke et ord som jeg pleier å bruke, for jeg er ikke noe begeistret for å si det. Eller andre ord som er i likhet med det ordet. Men altså, det passer vel å bruke i denne sammenhengen, da. Ja, det var, ja, altså det var en forferdelig opplevelse. Forferdelig også. Det hele startet jo med det at det var en dag som jeg var ferdig på skolen. Jeg skulle hjem da. Og så skulle jeg da ta bussen. Og så var det plutselig en jente i klassen. Sier ikke navn. Så spurte hun om jeg skulle opp. Ja. Jeg sa ja. Ble ganske glad, fordi jeg hadde ikke regnet med det. Altså, det var ikke mine tanker. Og jeg skravlet meg på veien opp, og så på et eller annet tidspunkt, det var vel når vi hadde så å si kommet nesten opp til bussholdplassen, det var ikke langt unna, så spurte jeg om hun liker gutter som skriver dikt. Da hadde hun finnet ut at jeg skriver dikt, ja. Det må jeg ha gjort, fordi da vi hadde kommet opp til busslagplassen, så var det jo da ikke lenge etter at vi hadde kommet dit, så var det jo da vi hadde kommet dit, og så plutselig så kom typen hennes bort til meg, og så kjeftet på meg, da. Så da må hun ha skjønt, altså hun må jo ha oppfattet det som at jeg prøvde meg på, så hun da har finnet ut at jeg skriver dikt, og så tok hun det som at jeg prøvde meg på, når jeg spurte hun om det som jeg spurte om. Jeg ble ikke slått og sparket den dagen, altså. Han er typen hennes, altså det er han fyren her, altså det. Det er litt av en type, altså. Han var i hvert fall litt av en type. Fæl fyr, altså. Virker en fæl fyr, altså. Ikke noe ordentlig til det hele tatt. Det er en sånn, ja, type som, en sånn gangster-type, da. Sånn ghetto-type, da. Man skulle tro at han ville slå til meg den dagen, altså. På busshållplassen. Det gjorde han ikke, da. Så gikk det jo tid, da, før han slo til meg, da. Den dagen det skjedde, så var han med en kamerat av seg. Og så kameraten sin, da. Typen til denne jenta, da. Den dagen, da, så skulle jeg, ja, den, han typen til denne jenta, skulle de ville snakke med meg, da. Jeg var på vei hjem, og så plutselig så hører jeg typen til denne jenta
snakket til meg. Jeg tror ikke han ropte, jeg tror han snakket til meg. Det husker jeg ikke, men jeg hørte i hvert fall stemmen hans da. Og så snudde jeg meg, og så, ja. Han gikk, jeg tror jeg gikk bort til han, eller til dem da. Til typen til en jenta. Hun var ikke der. Nei, hun var ikke der. Nei. Sammen med typen sin, og så en kamerata. Og så en kamerata. Typen. Men i hvert fall så... om jeg gikk bort til dem. Altså typen til en jenta, og så en kamerat av han. Det er om dem kom bort til meg. Ja, det husker jeg ikke, i hvert fall så... Så jeg snakket med dem, for han, typen til denne jenta, ville snakke med meg. Så jeg skulle sette meg ned i det grasset. Jeg skulle sette meg ned. Jeg måtte da gi en god nok forklaring på hvorfor jeg hadde prøvd meg på damen hans. Jeg måtte gi en god nok forklaring på hvorfor jeg hadde prøvd meg på damen hans for å komme. Jeg måtte gi en god nok forklaring på hvorfor jeg hadde prøvd meg på damen hans for å komme derfra uten å blø. Jeg ramsa opp. Jeg vet ikke om det ramsa opp, det høres ut som at det er veldig voldsomt da, synes jeg da. Ramsa opp, det er vel, jeg fortalte da, eller jeg sa litt i hvert fall. Ja, det er vel, jeg sa litt, det er vel mer riktig å si. Det var ikke bra nok, så da ble det til at han, spurte han typen til den jenta da, han spurte om jeg ville beslått, eller ville da, fordi nå er jo, eller ja, men jeg forteller jo da, se om dette har skjedd. Han spurte om typen til denne jenta, spurte om jeg ville bli slått med eller uten briller. Jeg sa uten, så da tok jeg med brillene. Plutselig så kjente jeg en knyttneve da. Her. Etter det så la jeg meg ned i en sånn fosterstilling, og så sto han, så sto typen, ja, typen til denne jenta, og så han, kameraten av han, altså typen til denne jenta, og så kameraten til typen til denne jenta, sto og så sparket meg frem til da det plutselig kom en lærer kjørende forbi, ja, da gikk de, ja, for da hun ropte, fordi hun, ja, da, fordi hun, det var vel, ja, fordi hun ropte, og så da gikk de, ja. For jeg tror ikke de gikk før hun ropte. Nei, det husker jeg ikke, men i hvert fall så gikk de, ja. Eller hun ropte etter dem, men de svarte ikke. Men jeg tror de, eller også, jeg husker ikke akkurat hvordan det henger sammen, da. Eller, men altså i hvert fall så kom det en lærer fra skolen. De gikk, ja, ja, og de så hun, ja, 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 det var sikkert sånn, ja, og så gikk de da, og så ropte hun da, men at de så sikkert. Og så da gikk de fordi de så, og så ropte jeg etter dem. Men at det var ikke sånn at de ropte, og så gikk de. At de gikk fordi
At de gikk fordi hun ropte på dem. Nei, jeg tror de hadde at de hadde begynt å gå vekk før hun ropte. Ja, altså, jeg er ikke sikker, jeg. Men i hvert fall, uansett så ble jeg kjørt tilbake til skolen. Og så fikk jeg da ringt til mora mi, som ble ganske lei seg. Det var en forferdelig opplevelse. Det er også, men det er mer riktig å si var, da. Men det er jo fortsatt, fordi det er noe som har gått inn i hukommelsen min, da. Og som ikke da har gått ut av hukommelsen min, som har blitt værende der. Det skulle ikke ha skjedd i det hele tatt. Det er så lett å si at det er lenge siden. Det var den gangen vi kom over det. Altså, jeg driver ikke og tenker på det hele tida. Men det er ikke gått ut av hukommelsen min. Selv om jeg ikke tenker på det hele tida. Det at jeg faktisk kommer på det. Kan plutselig, at jeg plutselig bare kan komme på det. At jeg kan smi, jeg kan le. For eksempel at jeg kan sitte og se på filmer. Se en om gangen, da. Og så kan jeg le. Ja, så har jeg det ålreit. Og så kanskje jeg da koser, og så jeg koser meg med filmene. Eller ja, nei, altså, eller filmen, da. Men det kan jo være at jeg ser to filmer i løpet av en dag, da, men da ser jeg jo en om gangen. Da blir det jo, hvis jeg ser to filmer i løpet av en dag, så blir det jo filmene. Ja. Men altså, ja. Jeg ser jo en om gangen, da. Ja. Jeg gjetter at du og dere som ser en av videoene, skjønner hva jeg mener. Men at jeg har det jo. Jeg har det jo bra, da. Det er bare det at jeg kan plutselig tenke sånn på det. Sånn at jeg ja. Og så ja. Ja, sånn. Ja, tenke på det, ja. Det er jo en del av hukommelsen min hele tida. Så det er ikke sånn at det er om jeg ikke tenker på det hele tida, så betyr ikke det at det ikke er i hukommelsen min hele tida. Det er bare det at det er ikke noe jeg tenker på hele tida. Men det er alltids en del av hukommelsen min. Jeg vet ikke om det gir mening, jeg, men eller Ja, jeg håper det gir mening på en eller annen måte. Men i hvert fall så er det at det skjedde, det er veldig veldig jævlig. Og så forferdelig. Det er ikke sånn som skal skje. Hadde det vært meg, så ville jeg bare ha snakka med vedkommende. Altså hvis jeg hadde hatt dame. Og dessuten så han gikk ikke på den videregående skolen i det hele tatt. Men altså det altså det har jo ikke noe å si, da. Men altså Men altså, altså det at det gikk sånn som det gikk, da, det syns jeg det er
veldig ille. Og så skrøyt den av, før jeg ble slått til da, den dagen jeg ble slått og så sparket, så skrøyt han typen til denne jenta i klassen, at han har ødelagt PC-er på politistasjonen til 10.000 kroner, eller sånn over 10.000 kroner. Det husker jeg ikke, men i alle fall så skjønner jeg ikke hvorfor det er noe skryt da. Jeg har møtt han fyren etterpå. Jeg har møtt den to ganger. Første gangen jeg møtte den, etter den dagen, så viste den fingeren til meg. Andre gangen jeg møtte den, så bare, han bare så på meg. Ja, altså den dagen da, så viste han fingeren, og så bare snudde den seg. Andre gangen så viste han ikke fingeren, og så snudde han seg. Ja, altså første gangen så han på meg, viste fingeren, snudde seg, og så gikk videre. Han gikk jo. Det var det, han gikk jo, bare at han det var det at han så meg, og så viste han fingeren, og så... Ja, så han gjorde det mens han gikk da, etter det jeg kan huske. Ja, han så meg at det var mens han gikk da. Mens han gikk, så han meg, og så viste han fingeren. Han så meg, viste fingeren, snudde seg, og så, ja, fortsatt, og så, ja, og så videre, ja. Men han gikk jo, så han gjorde det han gjorde mens han gikk da, ja. Andre gangen så viste han ikke fingeren da, men da gjorde han det han gjorde mens han gikk da. Da bare han så på meg, og så snudde han seg. Men han gjorde det han gjorde mens han gikk. Han gjorde det han gjorde mens han gikk. At han, jeg tror ikke han stoppet ikke opp noen av gangene. Altså det er mulig at jeg husker feil altså. Kanskje han stoppet opp, og så... At han, kanskje første gangen så viste han fingeren. At han, det kan faktisk hende at han, at det første gangen så, når han så meg etterpå, altså etter den gangen da, så han meg, og så stoppet han opp, viste finger, og så viste finger til meg, og så snudde han seg, og så gikk han videre. Men jeg mener, husker at han gjorde alt, at han gjorde det han gjorde da. At han, ja, at det han gjorde da, det gjorde han mens han gikk, ja. Andre gangen så gjorde han det han gjorde, også mens han gikk da. Bare at han ikke viste fingeren andre gangen da. Men også fordi han også gjorde det, at han også... også gjorde det han, altså det han gjorde andre gangen, det var, da, altså det der også, det er jo det han, altså han gjorde det han gjorde. Det er vel feil, eller også, det er vel ikke feil å si også. Altså han viste jo ikke fingeren andre gangen. Så han viste ikke fingeren andre gangen, så det er ikke også, men det som er også, det er at han gikk mens han gjorde det han gjorde andre gangen. At, ja,
at han så på meg, og så snudde han seg. Ja. Men det er unntatt det der med å vise med også vi med også det er unntatt med det også men det er unntatt med det også vi også vise finger. Altså, hadde det vært meg da, hvis jeg hadde hatt dame, så hadde ikke jeg gjort det som han gjorde. Hvis hun hadde kommet til meg, hvis jeg hadde vært han. Jeg hadde gått bort og snakka med henne, men jeg hadde ikke kommet her og gjort sånn. Jeg hadde bare sagt at altså jeg visste for, altså jeg visste ikke at hun hadde type. Jeg er usikker på om jeg prøvde meg på. Jeg var så glad fordi at hun ville gå sammen med meg opp til bussholdeplassen. Fordi at når jeg gikk på videregående, så følte jeg meg avvist. Ja. Ja. Så det forresten, denne videoen her får bare bli sånn som den blir. Eller er. Jeg hadde jo, altså, hvis jeg hadde hatt dame da, og så hadde hun kommet bort til meg og så sagt at det er en fyr som har prøvd seg på meg. Altså, det var sånn hun oppfattet det. Jeg hadde jo snakket med fyren, men jeg hadde ikke gått der og vært truende. Jeg hadde jo sagt at jeg er typen til hun. Så sånn er det, ja. Var det noe annet? Var det noe jeg skulle begynne å si? Eller var det et eller annet jeg begynte å prate om som jeg ikke fullførte i denne videoen? Jeg er ikke sikker, jeg. Ja, hvis det er noe jeg ikke har fullført, så beklager jeg det. Det kan være at jeg kommer på det. Før jeg stopper. Og så filme denne videoen. Nei, eller før jeg stopper også, stopper denne filmingen. Eller før jeg stopper med filmingen. Eller før jeg stopper med denne videoens filming. Det som skjer, det skjer. I hvert fall så, at han er sånn som, eller i hvert fall var, sånn som han var. Det er veldig, det er ikke noe jeg kan gjøre noe med. Jeg tror kanskje jeg kom på det hvis det var noe jeg glemte å så fullføre og så si.
Om jeg faktisk prøvde meg på denne jenta, eller dama. Altså, ja, på en måte. Men jeg veit ikke om jeg ikke fullførte det i stad, altså. No, altså at det var noe jeg skulle si videre i stad. Om det er det da egentlig er i gang med å si. Iallfall så veit jeg ikke om jeg prøvde meg på, men det kan være at jeg gjorde det. Men det jeg er ikke sikker, men det altså hvis jeg gjorde det, så var vel ikke så var ikke det meninga. Det er bare det at jeg syns hun var veldig pen. Det syns jeg fortsatt. Det er bare det at jeg var så glad fordi at hun ville gå til gå eller at hun ville gå sammen med meg til bussholdeplassen. Jeg skravla som bare det. At det datt ut av meg, det altså, det kan godt hende at jeg så på det som at hun var interessert i meg. At jeg tok det sånn, da. Jeg kunne ikke vite det at hun hadde type. Ja, hun har det fortsatt, da. Men altså, jeg prater om den tida på videregående. Det er hvert fall det som er meninga at jeg skal prate om i denne videoen. Jeg kunne ikke vite det at hun hadde type. Hadde hun sagt det i forkant? Hadde hun sagt at skal du opp, men ikke ta det som at jeg er interessert i deg fordi jeg har type. Da hadde det ikke blitt sånn som det ble. Da hadde ikke noe av det skjedd. Men altså, prøvde jeg meg på? Ja og nei. Men altså, jeg kunne ikke vite at hun hadde type. Det var den gangen det var det var ille. Han ville at jeg skulle han typen til denne jenta ville at jeg skulle se henne i øya. Han ville det. Han ville det, altså.
Men altså Det er altså Ja, det er helt det er ikke noe Det er ikke noe hyggelig at sånt skjer. Det er jævlig. Det er forferdelig. Og det er ikke noe hyggelig. Gjerne kommenter i kommentarfeltet under denne videoen hvis du eller dere som ser denne videoen, har opplevd noe sånt. Søstera til denne søstera til typen til denne dama. Kom til skolen. Også ja. Håper jeg forklarer riktig. Men jeg sier ikke navn i denne videoen. En ganske svær kar kom også til skolen. Han påsto at han har dytta meg i en sandhaug. Ja. I hvert fall så det aller verste, det var jo da jeg ble slått og sparka. Da søstera til typen til denne jenta, eller dama, kom til skolen. Det var før den dagen jeg ble slått og sparka. Da det kom en ganske svær kar til skolen. Det var også før den dagen jeg ble slått og sparka. Altså, det har jo gitt altså, jeg har jo fått det inntrykket da, at videregående, det er et røft sted, da. Men altså, at det er den virkelige verden. Men altså
Det er vel ikke sånn overalt. Det er bare det at det hele starta med, da. Med denne dama, da. Eller jenta. Det hele starta med at det hele starta med denne jenta eller denne dama. At jeg sa noe til Eller at jeg spurte denne jenta eller denne dama om noe på vei opp til bussholdeplassen. Det burde jeg ikke ha gjort. Men det burde ikke ha fått det utfallet. Ja, det utfallet. Det var jo flere ting som skjedde, men det er jo det at jeg ble slått og sparka, som jeg sikter til, da. Fordi at det, altså, men altså, det derre Etter det jeg kan huske, da, så blei jeg så det at alt Altså, det som skjedde før den dagen jeg blei slått og sparka, det skulle visst være advarsler. Og så blei jeg slått og så blei jeg slått og sparka. Fordi at jeg ikke hadde tatt dem på alvor, eller at det var at det var noe der, da. Men altså Og så mener jeg å huske at det var noe med at det var noe med at jeg hadde sett på rumpa til denne jenta eller dama. Jeg mener det var noe snakk at jeg mener å huske at det, jeg mener å huske at det var noe snakk om det også. Ja, jeg er ikke helt sikker, men det er i hvert fall altså ja, ut altså at det fikk de utfallene, kan jeg jo si, da. Spesielt det ene utfallet. At det fikk de utfallene. Spesielt det store utfallet. Ja. Spesielt det store utfallet skulle ikke ha skjedd. Ikke de andre utfallene heller. Ikke de andre utfallene. Ikke de andre utfallene heller. Men det er det store utfallet som er det verste. Ikke fordi at det skjedde akkurat med meg, men altså, det er jo ganske det er, altså, at en person blir slått og sparket, det er jo
det er vold. At en person blir utsatt for vold. Det er ikke noe som skal skje. Uansett. Takk til deg og dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.